Nå skjer det. Hei, Stian! Hei, Nina! Hyggelig! Er det bra? Du ser litt spent ut. Ja, veldig. Jeg har puls på 200, tror jeg. Nei, hvordan er din venn de der nå? Det koker litt bra, altså. Er det sånn? Ja. Oi, han er litt der. Har du noen drømmer om hva du skal bruke en eventuell premie til? Bytte ut premien ute. Bytte ut bilen? Ja. Ja. Cabriolet. Ja. Mercedes cabriolet. Skal vi bare se hva som er i? Du har lyst til å kanskje trekke ut den her, nå, eller? Tell me. 1, 2, 3. Nei, jeg har ikke ord. Fantastisk er jo et ord. Fantastisk, ja. Mercedes blir det, og jeg gleder meg. Det jeg synes er fantastisk morsomt og spennende med postkodelukket, det er jo at du har ikke vært med så lenge. Og så blir du ringt. Det kan jo virkelig skje alle. Jeg pleier å si 2 millioner klemmer ifra oss, for det at du ikke tenker på WWF og SOS Barnebyet. Vi snakker!